Sånn. Velkommen til den harde kjerne som møter på forelesning. Kjekt å se dere, og velkommen til de som ser på opptak, som det begynner å bli mange av. I dag så må vi prate litt Drupal igjen, for at nå skal vi begynne å gjøre avanserte ting med nettsida vår. Forrige gang så snakket vi om databaser og SQL og egentlig tekniske ting. Og i dag skal vi prøve å gjøre de tingene uten å programmere. Så skal jeg kjapt gå gjennom noen moduler som alle trenger som skal lage en skikkelig Drupal-side. Og så skal vi prøve å vise den og lage en liten demo. Og så er det da selvfølgelig en obligatorisk oppgave som gjennomgår omtrent det samme. Så for de som ikke ser at dette er fantastisk, og som ikke jubler når de går ut fra forelesning, så er det selvfølgelig da tvang til å gjøre obligen. Så sånn er livet. Enten så gjør man det frivillig med glede, eller så gjør man det med tvang og misnøye. Så det vi skal gjennom og snakke kort om, det er Views, som jeg nevnte sist. Det er altså en modul for å kjøre spørringer med og bygge opp nye visninger av innholdet ditt. Så derfor den heter Views, fordi at den lager visninger for deg. Så har vi Rules. Det er rett og slett regler. Det er, kan du kalle, logikken på nettstedet ditt. Hvis det er gitt at noe skal skje hver dag klokka 12, eller hvis det kommer en spesiell bruker som logger inn, eller hvis hver 10.000 besøkende skal få se en artig melding, eller ja, hva som helst. Noen kaller det der også forretningslogikk. Det kan det også være. Hvis noen har kjøpt 5 varer samtidig, så skal de få frakt gratis, eller hvis det handler for mer enn 1000 kroner, og så videre, og så videre. Så har vi en modul som heter Panels, som bygger på en annen modul som heter Page Manager, som rett og slett lar dere bygge opp en nettside, altså en enkel side på nettstedet ditt, akkurat sånn som du vil. Så uten å kunne HTML, uten å kunne CSS, uten å kunne programmere malene til Drupal, så kan du også lage spesielle sider. Og typisk bruk for det der er hvis du skal ha en landingsside, altså du kjører en reklamekampanje, eller du vil ha en side som er veldig spesiell for du bruker den til å promotere nettstedet ditt, eller hva du nå vil. Hvis du vil lage noe spesielt, så kan du gjøre det med Panels. Den kan gjøre veldig, veldig mye mer. Den kan for eksempel integrere knallbra med Views, og så videre. Og denne her Panels, den kan du, hvis du installerer en modul til, så kan du lage sånn fint grensesnitt hvor man drar blokker rundt omkring, så du, brukeren kan tilpasse nettsida si akkurat sånn som man ønsker. Så Panels er voldsomt praktisk. DisplaySuit, den prøvde vi forrige uke, for da hadde jeg snakket så mye data at jeg tenkte jeg måtte vise dere noe artigere. Så DisplaySuit bruker du til å plukke i stykker innholdstypen din og bygge opp visninger på nytt. Sånn at du kan vise bildet til høyre, og du kan ha 3 kolonner og en kolonne øverst, og hva du nå vil. Og det her, det er for så vidt et alternativ til Panels. Et enklere alternativ. Du kan bruke begge deler hvis du vil. Og så i forhold til i fjor så har jeg tatt med en ny modul. Og det er Drupal Commerce. Det er da en nettbutikk. Det er altså en gratis nettbutikk som integrerer inn i Drupal, for den er skrevet i Drupal. Det gjør nettstedet ditt om til et nettsted og nettbutikk i ett. Så du får med all den fleksibiliteten som du har i Drupal, men du får altså integrasjon mot betalingsløsninger, du får integrasjon mot valuta og alt det her som du forventer av en nettbutikk. Og Drupal Commerce er bare konge, som jeg har sagt av og til. Det er veldig, veldig, veldig bra. Så hvis du vurderer å lage en nettbutikk, så prøver du det. Og bruker du PayPal som betalingsløsning på den andre enden, så har du det oppe samme dag, og du kan begynne å tjene penger, og kostnaden din var null. Og så til slutt her så har jeg det som jeg kaller diverse felter.
som rett og slett er en del moduler som du kanskje er aktuelt å bruke for å utvide innholdstypene dine. Så jeg skal bare vise 3-4, men det er fryktelig mange der. Så views, det sa vi allerede, det er en annen måte å si det på, å lage lister. Ok, lage lister av innholdet ditt, men på en annen måte enn det som er på forsiden. Så du bestemmer hva som skal vises, du bestemmer rekkefølgen og hvordan den lista ser ut. Det behøver ikke være en punktliste, det kan være et grid hvor du har en boks til hvert innhold, så det bygger seg opp fint på nettsiden uavhengig av hvor mange det er og så videre. Og det her, det er et produkt som burde ha kostet penger, rett og slett. Det gir oss som ikke kan programmere vanvittige muligheter til å tilpasse nettstedet vårt selv. Og dere vet at konsulenter koster 1000 kroner timen. Ja, du kan få en student til å gjøre det svart for litt mindre, men dere skjønner poenget at dette er et verktøy som gjør deg i stand til å spare masse penger og gjøre jobben selv. Og for å gjenta igjen, du her er egentlig databaseprogrammering uten å kunne nettopp det. Du trenger ikke kunne noe som helst egentlig. Og for de som har brukt Access, så er det ligner ikke sånn i grensesnittet på Access, men poenget er vel at det skal være lettere enn Access. Det er et mål. Men views kan gjøre veldig mye, som gjør at det også kan bli vanskelig hvis du skal gjøre avanserte ting. Derfor så er det laget en hel forelesningsserie som heter Taming the Beast, som det går an å se på når man kjører seg fast. Enkle ting er veldig enkelt, så blir det vanskeligere og vanskeligere jo mer dere prøver å gjøre. Så uten views så ser typisk databasespørring i PHP sånn ut som det her. Det første er en sånn standard formulering som virker i alle program, i alle, eller i vanlig PHP, hvor du bruker MySQL Improved Query, og så har du en link til databasen din, og så kommer det SQL-setning. De tre siste setningene er en bruk av Drupal API. Poenget er at med en gang du detter ned på nivået der, så må du faktisk kunne programmering. Og det blir mye jobb. Så derfor så bruker vi views. Rules, rett og slett regler for hva som skal skje når noe skjer på nettstedet ditt. Og det også er ekstremt tilpasningsdyktig. Altså det kan knyttes mot forskjellige hendelser, og det kan gjøre utrolig mye rart. Noen gang så er det her programmering uten å bruke PHP. Men dere vil se at det ligner programmering fordi at det er betingelser og det er if-løkker og sånne ting, bare at det ikke er skrevet som programmering. Her også kan det være lurt å se en film hvis man har lyst til å, en serie filmer hvis man har lyst til å lære mer. Men vi skal ta en kort demo etterpå. Så det er nok en gang Node1, han Johan Falk, som har lagd den her, og den heter ikke noe med Beast, så da er det vel litt enklere. Så uten rules, så ser det sånn ut. Det er den første blokka der, en typisk PHP-statement. Og du ser at så hvis noden er lagret, og brukeren har ID 1, så sender du en e-post. Så vi klarer å lese den koden der. Vi er enige, det er ikke så kryptisk. Vi skjønner at if betyr hvis, og så er det noen tester. Men for å vite at du skal skrive det sånn, så må du altså kjenne til kontrollstrukturer, som er standard for programmeringsspråk. Du må kunne PHP, og du må kunne Drupal sitt API. Og det der kan vi ikke forvente av folk som skal drive et vanlig nettsted. Så derfor så har vi rules. Panels, ja, jeg sa egentlig nok om det i stad. Ekstremt tilpassnings- eller utvidbart og konfigurerbart. Men noe av de tingene som jeg ikke bruker så mye av. Jeg nøyer meg som regel med DisplaySuit, men trenger du noe spesielt, så kanskje panels er det du er ute etter. Så den serien heter Learn Page Manager, fordi at det er egentlig Page Manager som gjør jobben, men i den serien så sier han også mye om panels. DisplaySuit så vi på sist. Ja, skal ikke si noe mer om det faktisk. Men bare peke til at den lenka der, det er til en serie filmer
hvor han begynner med enkle du spleiser ut ting, og så blir det mer og mer avansert. Og den serien er lagd av han som er hovedutvikler for du spleiser ut. Så det får du vite det best viktigste fra utvikleren. Så hvis vi ikke bruker DisplaySuit eller Panels, hva må vi kunne da? Jo, vi må kunne HTML, vi må kunne CSS, og vi må kanskje til og med kunne litt PHP. Vi må i hvert fall skjønne oss på de her filene som Drupal bruker i malene sine. De her TPL-filene. Template-filer. Så noen gang så er hele poenget å gjøre det enkelt for folk som ikke kan å programmere. Og jeg kan å programmere, men allikevel så velger jeg å bruke de her modulene veldig ofte, fordi at det gjør meg effektiv. Med de her tingene så kan jeg lage ting veldig fort. Så selv om jeg kunne satt meg ned og skrevet koden og lagd ting som var kanskje var litt grann raskere å kjøre, så tar det så himla mye lengre tid å lage det. Så derfor så bruker vi sånne moduler. Og så tar vi heller og skriver bare en bitte liten del som koder selv. Drupal Commerce, det er rett og slett bare en nettbutikk. Det fine er da at den er en integrert del av nettstedet ditt. Så alt det innholdet du lager, det kan vises i nettbutikken. Alt sammen er sømmeløst. Veldig ofte så har du skaffet deg en nettbutikk fra en annen leverandør. Og så har du nettstedet ditt. Og så prøver du å få det her til å ligne på hverandre, men de kjører jo ikke samme programvare og så videre. Så det her er veldig nyttig. Det er ikke så vanskelig. Jeg husker første gangen jeg gjorde det, det gikk faktisk bra, og etter hvert så blir man flink. Og med PayPal så kan du teste og leke deg uten at det koster noen penger. Og der har du også sånne fine sandboxes som gjør at du kan herje på og til og med betale og gjøre transaksjonene uten at det er noen som må faktisk betale med kreditkort eller sånne ting. Så du kan virkelig teste det ut. Men det er tross alt en nettbutikk, så det er ikke enkelt. Men det er ikke kjempevanskelig heller. Så har vi de her innholdstypene som jeg håper dere har begynt å lage. De har jo en del standardfelter i Drupal, som er tekst og lang tekst og heltall, og det er lister, og det er mange sånne ting, men det er ikke så veldig mye å velge mellom. Derfor så finnes det moduler som legger til felt. Og det som står her nå, det er bare fire moduler, og det er litt sånn tilfeldig valgt. Samtidig er det ikke helt tilfeldig. For dato, det er ofte noe man trenger. Og da vil denne datofeltet, det vil gi deg to ting. Og det er typisk for de modulene. De gir deg en mulighet for å punche data inn. For eksempel en widget, som man kaller det. Altså en sånn datoboks som spretter opp, som du er vant til fra Facebook, hvor du kan velge datoen, og så gir det deg forskjellige måter å vise datoen på. Og det gir deg fra og til hvis du vil, eller bare fra, altså på en måte alt det du tenker på med dato er dekt av den modulen. Både for å skrive det inn, og for å vise det. Det samme gjelder den her YouTube-fil. Den lar deg angi hvilken film du vil vise, ved å skrive inn bare rett og slett URL-en til YouTube-filmen du sitter og ser på. Og så bestemmer du etterpå hvordan den skal vises. Og selvfølgelig, det her kan du klippe og lime ut fra YouTube ved å gå på Embed, og så velge ut HTML-koden, kopiere den og lime den inn i en sak. Men det er fryktelig lite robust, og det er tungvint. Mens med en sånn modul som det her, så trenger du bare å vite URL-en til den filmen du sitter og ser på. Limer du inn den, og så bestemmer du hvordan den skal vises. Og sånne her ting finnes det masse av. Det finnes generelle mediemoduler som støtter mye mer enn YouTube, men nå er YouTube mye brukt, og det er et godt eksempel. Andre ting du kan gjøre, jo, du kan få innholdstypen din til å vise blokker. Hvis du har laget noen blokker som inneholder tekst, om oss, eller omlag, eller et eller annet, som er blokker du bruker andre steder på nettsiden, så kan du også få innholdstypen din til å vise de blokkene. Du kan til og med få en innholdstype til å hente ut data fra et view som du har lagd. Så hvis du da lager en visning av alle lagene på nettstedet ditt, så kan du få den lista til å dukke opp innholdstypen din. Så på en måte du kan bruke de her feltene til å bygge videre på andre ting du har lagd.
Og da begynner det å bli litt avansert. Men de to første er enkle eksempler. Så hva skal dere gjøre innen neste torsdag, skal dere stå der oppe? Dere må begynne på oblig 5, som jeg la ut i dag morges. Vi kan ta den opp veldig fort etterpå. Og så må dere ta en liten sånn, stikke fingeren i jorda og finne ut, hvordan går det egentlig med det her nettstedet mitt? Har jeg produsert innhold jevnt og trutt, sånn som vi har snakket om? Har jeg begynt å få litt struktur på det? Hvordan ser det ut i forhold til det jeg planla i begynnelsen? Ja, i det hele tatt, er jeg på rett vei? Og hvis man er i tvil om man er på rett vei, så går det an å spørre meg, eller snakke med Lars og høre på, liksom, må jeg gjøre noe mer for at det skal bli godkjent på slutten av året, eller ser det ut som jeg ja, kommer til å komme i mål til slutt? Og det kan være lurt å gjøre det nå, i stedet for å gjøre det der sånn rundt 10. mai, hvor dere egentlig skal lese til eksamen, hvor dere oppdager at faglærer faktisk er litt streng når det gjelder totalvurdering av nettstedet, og dere må stresse med det i stedet for å kose dere med å lese til eksamen. Så det er motivasjonen for at dere skal vurdere det litt nå. Jep. Tenkte bare jeg kjapt skulle... Som blåser litt til. Oppgave 5, ja. Jeg sier at den er litt vanskelig, men egentlig så er den ikke det. Men det er litt uvant. Det er det. Så vi skal gjøre tre ting. Vi skal lage en regel ved hjelp av rules. Ikke så veldig vanskelig regel, men bare teste at det virker. Så skal vi lage en innholdstype. Og det tror... Nei, jeg vet ikke hva jeg tror, jeg. Jeg håper mange har prøvd det allerede. Men jeg... vet av erfaringen at det er mange som ikke har orket, men nå må du. Så hvis du driver og lager et neste for en klubb, så er det nå på tide at du lager da en innholdstype for laga i klubben din, eller hva noe du holder på med. Så det må du gjøre. Og så når du har den innholdstypen, og du har lagd innhold av den typen, så du har registrert de 14 laga i klubben, eller hva noe det er, og det her har jeg mast om tidligere, så det kommer ikke som noen overraskelse. Men de som ikke har begynt i det hele tatt, de må gjøre det nå. Så skal vi lage en visning, eller en liste. Så for eksempel, for et lag, så har et lag, det har en navn, gutter 14, det har en oppmann, det har kanskje treningstider, det har kanskje en beskrivelse, og kanskje plassering i serien eller noe sånt. Hvis man har den innholdstypen, så kunne man tenkt seg at man lagde en oppmannsliste basert på det her, hvor man har altså navnet først, og, altså navnet på laget, og så navnet på oppmannen, bare som en tabell. Da har man altså brukt den innholdstypen til å lage en ny visning som er nyttig for de som bruker nettstedet ditt. For det er faktisk nyttig å vite hvem som er oppmann på hvert enkelt lag. I stedet for å klikke inn og lese all informasjonen, så får du rett og slett en enkel liste. Det er ideen. Så her nedover her, så står det bare litt sånn, må du gjøre for at jeg skal skjønne at dere har fått det til, og at dere har gjort litt mer enn det aller minste. Men den teksten klarer dere å lese. Hvis dere ikke har sett denne videoen om... innholdstype med mer, som ligger under videohjelp, så går det an å se den. Og så er det jo påpekt til masse videoer i forelesninger som dere nettopp så. Men så skal jeg gjøre en kort demo nå, sånn som kanskje holder for mange av dere. Så her har vi tull og tøys nettsted. Jeg kan ta og zoome litt. Og han her, tull- og tøysbrukeren min, han har slurva. Hvis du går på struktur og innholdstyper, så ser du at han har bare de to grunnleggende. Så nå skal vi i full fart lage en innholdstype. Og den får ikke så mange felter, for vi burde ha gjort det her for lenge siden. Så vi skal lage en som heter leker. Altså mener tull og tøys, da passer det med leker. Og en ting jeg pleier å gjøre, det er at maskinnavnet er på engelsk. Det er ikke så farlig med leker, men hvis man har noe som inneholder norske tegn, så er det greit å skrive det på engelsk. I tillegg så blir
databasen din, sånn at folk som er i utlandet, som du vil kanskje be om å hjelpe deg, skjønner hva det er. Men du må ikke gjøre det her, men jeg pleier å gjøre det at det maskinlesbare navnet er på engelsk, og som beskrivelse. Leker er selvbeskrivende. Vi vet hva det er. Så da dropper vi det. Navnet på leken istedenfor en title. En leke har ikke en title, den har et navn. Og det her skal ikke ha kommentarer. Stengt. Er det noe mer? Nei, det skal heller ikke vises på forsida. På forsida ved nyhetene, ikke sant? Så sånn holder vi på. Vi kan Så nå har vi definert en innholdstype. Men den har bare et navn. Og kanskje den har en kropp. Vi får se. Så nå går jeg på felter. Nå gikk det jo veldig tregt, da, med tanke på at det er sikkert bare jeg som holder på. Ja, men det kommer alltid med en kropp som standard. Den kan vi kanskje slette, eller Nei, vi kan ha den med der i tilfelle noen har lyst til å skrive noe om den. Men jeg syns det ser litt teit ut at det står 'body', så jeg bytter til 'beskrivelse av leken'. Og så kan du velge om det er obligatorisk og sånne ting. Det her har dere kanskje gjort. Greit. Hva mer trenger vi? Jo, vi trenger definitivt hvilken aldersgruppe leka er for. Ikke sant? Og hva er det? Jo, det er en annen slags liste. Så da skriver vi aldersgruppe. Og da kan du nok en gang, hvis du har lyst, passe på at det her er på engelsk. På maskinnavnet. Og så hva skal vi ha? Vi skal ha liste av tekst. Du kunne hatt liste med tall òg, hvis du hadde hatt aldersgruppe 0 år, 1 år, 2 år. Men vi vil sannsynligvis ha litt grann større. Hva vil vi, hvordan vil vi velge? Ja, da må vi tenke etter. En leke, passer det for bare én aldersgruppe? Eller kan det være sånn at den passer for fra 0 til 3 år, men også fra 4 til 6? Og da er det dere som bestemmer. Akkurat nå bestemmer jeg at de her lekene mine, de gjelder bare for én aldersgruppe. Og da er det en radioknapp som er tingen, for da kan du bare velge én. Hvis du skulle ha valgt flere, så måtte du ha hatt den her utvalgsliste hvor du kunne valgt flere aldersgrupper. Det der bestemmer dere. Så nå har vi avkrysning. Og nå har jeg latt det litt for stort. Sånn. Skal vi se. Lagre. Og da kommer da en hel haug med spørsmål. Som vanlig, til denne innholdstypen. Liste med tillatte verdier. Og så ser vi her nede at det er i format nøkkelverdi. I det tilfellet her så er det, kan det være det samme. Så fra 0 til 3, 4 til 6, 7 til 12 og 12 til Eller kanskje vi skal ta 13. Oppover. Vi sier at de som er 13, de er like bra som voksne. Ja. Og det er faktisk et obligatorisk felt. Og standardverdi er ingenting. At det ikke er valgt. Så her, hvis du hadde lyst til å ha hengt på år, f.eks., eller skrevet noe mer enn bare tallene, så kunne du endra den, ikke sant? For det ene er nøkkelen, og det andre er hvordan det ser ut. Men akkurat nå så er jeg mer enn nok fornøyd med det der. Ferdig. Da skal jeg legge til et innhold av den typen. Leker. Hvordan leker har vi da? Nei, frisbee, det er jo en leke. Gøy, sier jeg bare der. Kan lekes med alle. Det er ikke noe god beskrivelse. Og det vil jeg si at ikke sant? Man kan kaste frisbee når man er 8 år, jeg skjønner det. Men akkurat nå har jeg bestemt at du må være 13 for å gjøre det. Lagre. Så her har vi en frisbee. Gøy, aldersgruppe 13. Hva mer kunne vi tenkt oss å ha en sånn innholdstype? Jo, vi ville gjerne kanskje hatt et bilde av en frisbee.
Jeg ville kanskje hatt en instruksjonsvideo fra YouTube. Ja, det kunne jeg faktisk tenkt meg. Så da tar vi og går tilbake til innholdstypen. Administrerer felt. Og så ser vi i felttyper, her er muligheten vår. Vi har bildet, så det kan vi få til, det finnes allerede. Og så har vi masse sånne her fil og flyt og heltall og bla bla bla, men vi har ikke YouTube. Og det var jo nettopp den som vi snakket om i sted. Så da skal jeg installere den i full fart, og dere vet at jeg jukser. Skal vi se. Så nå er jeg logget inn med Putty, og så går jeg til... Det er lov til å spørre forresten. Ja, det er veldig bra. Men det er sikkert andre som lurer også, av og til. Nå skal jeg bare installere den her YouTube-feltet. Og dere gjør det via Drupal-grensesnittet som videre, som vanlig. Og akkurat nå trenger jeg bare akkurat den. Greit. Da skal vi ta og laste den siden på nytt. Og så skal vi se her at... Aha! YouTube-video. Kult. Og så kan vi kalle det bare video. Og det er så fint, for det passer på engelsk også. Og så visningen der. Det er bare YouTube. Det er bare det elementet du kan bruke. Og ingenting å velge mellom. Og det er så deilig med sånne hvor du ikke har noen spørsmål. Det skal være frivillig. Greit. Så går vi til, til innhold. Finne tak i den der frisbee-saken som jeg skal redigere. Det er fortsatt gøy. Jeg ser at jeg skrev feil, men vi overlever det. At det står skrivfeil er kult. Og nå skal vi bare rett og slett her nå finne en video. Og da håper jeg vi finner noe bra på første forsøk. Frisbee. Prøv en gang til, da. Jeg vil ta han, den der. Jeg kopierer bare lenka igjen, så vi slipper å se på filmen. Limmen inn der. Lagre. Hvilket format det er på URL, har ikke noe å si. Den vil finne ut selv. Ta-ta! Aha, litt kult. Det er ikke så dumt, nemlig. Ok, nå, her fikk vi en forhåndsdefinert størrelse. Hvis vi er misfornøyde med den størrelsen, så kan vi gå inn og fortelle hvordan den skal vises. Leker, administrer visning. Så ser vi her at, jo, her har vi valgt visninger for den videoen, som jeg ikke klarte å skrive riktig. Det er YouTube-video, og så står det størrelse her borte. Hvis du vil ha en annen størrelse, så klikker du der, og så velger du en større enn. Eller så tar du en som er responsive, sånn som også fungerer fint på mobilen. Poenget er at hvis du skal lage det her selv, det er så mye arbeid, men her har du alt på plass. Og den andre ting som er fint, det er at i det øyeblikket YouTube bestemmer seg for at den embed-koden endres, og du har lagd lenker til 9000 sånne filmer, så er det bare å oppdatere modulen, i stedet for å oppdatere de 9000 artiklene hvor du har skrevet i. Så det her det er virkelig måten å gjøre det på. Ok, nå har vi innholdstypen min. Jeg skal ikke bruke noe mer tid på det der. Dere skjønner at det her kan tilpasses og styres, og at det er ganske bra. Så jeg skal bare lage en sånn her lekesak til. Rangle. Det er litt farlig, for hva heter det på engelsk da? Da finner vi det på YouTube, det må vi ha. Greit, sånn. Vi må ha en... Det spørs hva vi finner nå, det er alltid skummelt. Rattle and hum. Jeg bryr tar det ikke så tungt. Vi tar den første der, selv om det ikke har noe med den leika å gjøre. Greit. Det er aldersgruppe 0-3. Kanskje vi hadde tatt på children, kanskje, så hadde vi funnet litt mer... Sånn. Så her har vi innhold. Det her vi
Det er jo selvfølgelig innholdet på nettstedet mitt, og jeg kan holde på å lage flere sånne. Og akkurat nå så skal jeg filtrere på leker, at jeg har de der to. Det er de to jeg har lagd. Så hvis jeg nå har lyst til å lage meg en visning av de der på nettstedet mitt, så har jeg den dårlige løsningen, det er å si at alle de skal vises på forsiden. Jeg kan lage lenker i menyen min, men det vi skal gjøre, det er å bruke views. Så nå må jeg bare installere det i full fart. Får håpe det blir full fart da, at vi slipper å vente. Der var det ferdig. Flott. Når du har installert Views, så dukker det opp et nytt valg under struktur. Og hvis du har slått på norsk, så er Views oversatt med visninger. Det kunne vært oversatt med lister, det kunne vært oversatt med mye rart, men det er i hvert fall det som man har valgt. Og så ser vi at alt er ikke oversatt. Så det er ulempen med å bruke norsk, at du får litt sånn hybrid etter hvert. Litt sånn norsk og litt sånn engelsk. Så da er det rett og slett å legge til ny visning. Og da er det, kaller det videoliste, ja da. Nå klarer jeg å skrive feil igjen nå, nesten. Videoliste. Skal vi ha et engelsk navn der også, bare for moro skyld. Videolist. Hva skal du vise? Jo, jeg skal vise innhold. Av hvilken type? Leker. Hvordan skal det sorteres? Etter tittel, etter dato. Dette kan du endre på etterpå. Dette er bare starten for å komme i gang. Hva skal vi gjøre? Jo, vi skal faktisk lage en egen side for denne lista. Så da har den allerede fylt inn det meste her. Hvordan skal dette se ut? Hva skal vi faktisk vise? Jo, vi kan starte med denne, at det er en liste med sammendrag eller teasers. Og så skal vi ha uten kommentarer. Sånn. Hvor mange skal du vise per side? Vi tenkte at du har 9000, sånn som vi snakket om i sted. Jo, kanskje du skal begynne med 10. Og så har du en pager nede, så du kan bla gjennom de. Så kan du her allerede nå velge å lage en meny. Et menypunkt gjennom menyene dine, hvis du vil. Alt sammen gjør du herfra. Og hvis du har lyst til å lage en RSS-feed av det her, så lager du det også herfra. Og allerede nå har du brukt 20.000 på en programmerer for å lage det her. Så continue og edit. Og så er den her redigeringen av views, den er veldig robust. Så hvis jeg lukker den siden her og kommer tilbake, så husker den hvor jeg var. Men det eneste du må huske på, det er faktisk å trykke på lagre når du er fornøyd. Fordi at så lenge den boksen her står her oppe, så er det ikke lagret. Altså det blir ikke synlig på nettstedet ditt. Og det er det mange som klager over da. Så ikke overse den boksen der oppe. Akkurat nå så tror jeg faktisk jeg bare skal trykke lagre. For å se om det her ble noe fint. Så hvor var det der havna hen? Jo, videoliste var det. Da bare klippe den. Så den hadde Drupal-sti-videoliste. Ja, må ha med, jeg må gå til Drupal-mappa mi, sånn. Sånn ser den videolista ut som standard. Og det er fordi at teaseren til den her, den viser bare navnet på leika, og så beskrivelsen. Gøy, og den rangle, den hadde ingen beskrivelse. Og den her lista, den er litt kjedelig. Så vi kan kanskje gjøre noe om til en tabell. Ikke at det blir noe mer spennende, men vi kan jo gjøre det. Da går du ned her, og så ser du på, hva har vi her? Jo, på format, så kan vi endre det her til en
Og her er det i utgangspunktet ikke fryktelig mange valg. Du har grid, og du har liste, og du har en mulighet for å lage en såkalt hoppmeny, og du har tabell. Men det finnes da selvfølgelig utvidelser til views som lar deg lage masse spennende. Men jeg skal ta en tabell igjen nå. Og så skal vi bare si sånn, at vi er fornøyd med det akkurat nå. Og når du bytter til tabell, så vil den spørre om hva skal du vise i tabellen. Og som standard så er det altså tittelen på det her. Altså navnet på leika. Og så kan vi legge til noe mer. Og da er det her rett og slett alt som er tilgjengelig for denne typen. Og det vi har lagt til, det var YouTube-video. Og vi vet selvfølgelig hvem som har skrevet det, og vi vet når det er skrevet og masse sånn. Det enkleste er å bare skrive her hva du skal ha. Video, mente jeg. Video. Sånn er det når jeg skriver feil. Så da kan du søke etter det du vil ha. Jeg vil ha den der videosaken. Men siden det bare er en liste nå, og jeg vil prøve at den lista ikke blir så stor, så kanskje jeg ikke skal ha den videostørrelsen her. Kanskje jeg bare skal ha en thumbnail, som er rett og slett bare et lite bilde fra, det bildet som vi identifiserer videoen på YouTube. Og da kan du velge hvor stor den skal være. 100 er mer enn passende. Lenke bildet til ta-ta YouTube. Så de som klikker på bildet, de havner på YouTube. Det må da bli bra. Og så må vi huske å lagre, hvis ikke så virker det ikke. Nå kan jeg gå hit på den siden min hvor jeg var, så kan vi laste den på nytt. Og da ser det sånn ut. Det er en tabell med tittelen og videoen her borte. Og hvis jeg klikker på den videoen, så havner jeg på YouTube. Hvordan den tabellen her ser ut, sånn med bakgrunnsfarge og sånt, det kan man jo fikse etter hvert. Men poenget her er at du kan holde på her nå og lage en veldig kompakt og fin visning så, av det du vil. Vi kan, ja, jeg vet ikke om, det er sikkert nok. Dere skjønner at hvis du endrer visningstypen til grid, så får du altså bokser som blir siden av hverandre. Og da hadde det kanskje passet å vise videoen inni boksen. Så hadde du fått hele skjermen din fylt av masse YouTube-filmer. Eller hva noe du vil. Så her er det bare å like. Så poenget er, du kan endre format, du kan endre hva som vises, du kan endre hva det filtreres på. Så her er det valget vi gjorde i begynnelsen, at vi skulle vise innhold av type leker. Det er en sånn innstilling her. Så hvis jeg bytter til en annen type her, så jeg klikker på den, så kan jeg heller velge å vise artikkel, og så videre. Og her er hvordan det er sortert. Det er sortert på navnet på leka, og det er minkene. Og så dere at jeg drev og hoppet til den siden her for å se på det, men det er faktisk en forhåndsvisning nedenfor også. Så når du holder på, så kan du se resultatet ditt her nede. Så, ja, views er fantastisk. Det tar en time å bli kjent med det, og da kan du gjøre avanserte ting. Men du kan holde på i 3 uker, og da kan du gjøre vanvittige ting. Men det her er faktisk gull verdt. Så det siste vi skulle gjøre, nå har jeg sånn 3 minutter på meg, men jeg tror vi rekker det nesten, det er rules. Å lage en regel, at et eller annet skal skje når noe annet skjer på nettstedet mitt. Så da må jeg laste ned rules. Og dere ser at den her, den krever entity token. Så hvis dere ikke allerede har lastet ned den, så må dere laste ned den i tillegg. Ok. Så hvor dukker det opp da? For det er jo av og til litt sånn vanskelig når du installerer noe. Hvor havner den? Med views så havner det under struktur. Mens regler,
Det går jo an å bare bruke den her Coffee. Husk, hvis dere installerte den, så bare alt det, og så bare skrive rules. Og da havner du dit. Ulempen med det er at du har ikke lært hvor det er i menyen, men du kan jo bare gå dit allikevel. Hvis du har lyst til å lære hvor det er i menyen, så ser du nå at du er under oppsett. Men når du går dit, så vet du egentlig ikke noe mer. Men da vet jeg at det er arbeidsflyt og regler, og så videre. Så enten så må du bare huske det, eller så må du bruke Coffee. Der ja, jo, det har du. Kjempebra. Skal vi highlighte den, så den der. Sånn er det. Hold på så lenge at jeg ikke ser alt. Vi skal lage en ny regel. Det må vi gi et navn. Ja, nå skal jeg være kreativ og kalle den for test. Det er jo da også det samme på engelsk, så det går veldig bra. Hvis du lager masse regler, så kan det være lurt å gruppere de sammen med stikkord. Så hvis du har en del regler som gjelder nettbutikken din, så kunne du tagge de med shop, eller Drupal Commerce, eller whatever. Så en sånn regel, den skal reagere på noe som skjer. Og som standard så er det en god del ting å velge mellom. Og som vanlig så kan du installere flere moduler og tjohei. Men vi stopper der. Ja. Så da er de gruppert etter forskjellig funksjonalitet. Det kan være i forhold til en bruker, når en bruker logger inn, når en bruker opprettes. Så for eksempel på Himoldex, så er det sånn at hver gang en bruker blir opprettet, så får administratoren en e-post om at den brukeren har blitt opprettet, og hvem han heter og sånne ting. Du kan få e-post hver eneste gang noen ser en kommentar. Da kan du bli sliten. Men akkurat nå så skal jeg ta og vise en melding når du ser på innhold. Eller i hvert fall jeg skal gjøre noe når man ser på innhold. Og så allerede da så får du et valg. Skal dette gjelde for alt innholdet ditt? Nei, det skal gjelde når jeg ser på en leke. Og nå ser dere at det her er altså egentlig en if-kontrollstruktur med en test. Så du tester altså if eventen er av en type, og så legger du på flere betingelser hvis du vil. Og hvis den typen er det, og betingelsene er i orden, så skjer det noe her nede. Så det som skal skje, og der er det masse å velge mellom, du kan sende e-post, du kan oppdatere databasen din, du kan legge til en bruker hvis du vil. Du kan, ja, men vi skal bare vise en melding, for det er det alle sammen gjør i en demo. Vis melding. Så hva skal meldingen være? Nei. Du ser på en leke, for vi vet at dette skulle bare vises på lekesider. Og så er det sånn at når du holder på her, så kan du hente data fra den siden som blir vist. Så da går du ned på erstatningsmønster, og så ser du at du kan hente inn nettstedet sitt navn. Du kan bruke navnet på han som er logget inn. Sånn at du kan si, hei, Paul. Du ser på en leke, det orker ikke jeg gjøre nå. Men jeg tenkte jeg skulle ha navnet på denne leka. Sånn som han får repetert det. Sånn. Og så kan du velge om det her skal bare være en vennlig melding, eller om du skal si at det er en advarsel eller en feil. Det her er en vennlig melding. Og så kan du samle opp, hvis du lager mange sånne her regler, så kan du samle alle meldingene til én, eller du kan få mange nedover. Så vi skal repetere det, sånn. Og da er vi ferdige. Så skal vi se. Hvis vi går inn på denne rangle, så fikk du en beskjed her oppe. Du ser på en leke som heter rangle. Hvis vi bare går tilbake, hvis jeg går inn på frisbee, du ser på en leke som heter frisbee. Hvis jeg går på en av de grunnleggende sidene jeg lagde, ingenting.
Da kom det ingen melding, for det var ikke en leke, ikke sant? Det er en annen innholdstype. Så kunne du lagt til flere betingelser. For eksempel så kunne du ha sjekket om den brukeren hadde en spesifikk rolle. Og skal vi se. Current user, ja. Så du velger altså den brukeren som driver og ser på innholdet. Og så sjekker du om han er en anonym bruker. Og det er betingelsen din. At han skal være en anonym bruker, altså at han ikke er logget inn. Eller du kunne tatt det motsatte. Så hvis du ser på en leke, og den brukeren har rolle anonym bruker, så skal du vise den der meldingen. Så da går vi hit igjen. Går vi tilbake til den her frisbeen. Laster den på nytt. Og nå fikk ikke jeg meldingen lenger. For jeg er ikke anonym. Så jeg kan vel kanskje gå til den andre nettleseren, hvor jeg kanskje ikke er logget inn. Ta-ta! Du ser på en leke. Frisbee. For nå er jeg anonym bruker. Og det her holder. Dere ser at dette er kraftige verktøy. Jeg har vist dere tulleeksempler. Men dere kan lage fine ting. Dere kan lage avanserte ting. Dere kan rett og slett gjøre utrolig mye uten å programmere. Og det er litt av målet med det verktøyet her. Litt av målet med kurset. Så neste gang så skal vi ikke snakke om Drupal. Da skal vi snakke om skriving for nettet. Som faktisk er veldig, veldig viktig. Og som vi alle sammen gjør feil. Enten fordi at vi ikke vet det, eller andre ganger fordi at vi er late. Men vi skal snakke om det allikevel. Så takk for at dere hørte på. Veldig, veldig bra.